Nå måtte 20 Petter Midbø Lunde, kaptein og Steffen Årestrand nummer 17, Daniel Hadland nummer 4, Dursa nummer 23, 5 på midtbanen til Brodd, 13 Petter Olsen Haukali, 27 Jørgen Bakka, 8 Mohammed Akbar, 24 Adi Dutic og nummer 20 Jefferson de Sousa. Helt på topp hos Brodd, nummer 11 Preben Erland. Stålmatchet i dag, følgende lag. Nummer 25 Thomas Tungland Mela. Keeper Bekkrekke og nummer 3 Georg André Danielsen. Nummer 38 Marco Scheffler. Nummer 2 Vidar Harstad. Nummer 22 Jesper Holte. Midtbanen nummer 19 Steffen Helgeland. Nummer 17 Jan Simeskevic. Nummer 8 Kristoffer Ramsland. Og nummer 11 kaptein Øyvind Hovland. Hamme på stål, nummer 16, Even Østensen, og nummer 10, Lars Edvard Danielsen. Dagens dommertrio, hoveddommer er Mitja Kellerhals fra Åre, og assistentdommer 1, Leif Sigve Finnesand Mastra, og assistentdommer 2, André Mikael Kjelta Bø Havdur. Da gjenstår det bare å ønske lykke til på en fin, fin dag. Velbekomme. Nei,
Liten opplysning. De som tror at kampen har vært i 14 minutter, det er ikke helt riktig som det står på tavla, så den er litt i uorden. Det er klokka som er 14.04. Vi jobber med saken, men som sagt, klokka er ikke helt... Klokka virker, men ikke kampstart. Thank you.
Jørgen! Det er en lukk. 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 Det
Jeg har aldri så er vi i Skåringsklubben. Der er det muligheter for masse prosenter fra forskjellige butikker, så det er viktig at dere henter det kort, og det er her borte i Ståltun med spiker. Yeah.
spiller Forster City. De har gått opp i ledelsen over Stoke City. Målskårer Fernando. Hei! Du sa jo nettopp at man skulle gå på samtidig. Come on.
Tredje divisjon dette. Hvorfor gjør vi sånn? Bra, Jeffy, bare ned og deg! Yes, bra, Jeffy! Premier League, Manchester City 2, Stoke 0. Det var Aguero som skåret 2-0. Thank you.
Thank you.
Der var det pause på stillingen 0-0. Skånsklubben kan tegne seg her borte i Ståltun. Thank you.
Kasta blåsa. Rett i fjesen på ham. Spillerbytte på Stål, det var nummer 16, Even Østensen ut, og inn nummer 7, Andri Juliusson. Petter sier, vi må flytte.
vel. De loddselgerne som er ute og selger lodd, de kan nå komme inn til ståltur. Det var spillere bytte på stål. Nummer 19, Steffen Helgeland, ut. Inn nummer 4, Erlend Danielsen. Nei, nei, nei. Det er så fyrt. Det er ikke feil, det er helt.
Det er også, ja. Stor med, du må med, du må reise.
Trekning i... Så var det en fin blomst gitt av blomsterstua. Det var 3.40. Og ut gikk nummer 27, Jørgen Bakke. Kjør, kjør! 60!
Og i England der knuser City Stoke, så 85 minutt, 4-0 til Manchester City. Come on!
Etter denne kampen så er det to bortekamper for Stål. Det er henholdsvis Bryne 2 og Haugesund 2. Og så neste hjemmekamp, det er fredag 13. mai klokka 7. Så da er det baneåpning på årsåpning, om jeg vil si, på grasbanen. Fredag 13. mai klokka 7, det er neste hjemmekamp for Stål. Den kampen som spilles fredag 13. mai, det er mot Odda, og for de som har gamle terminlister, så er den da flyttet fra lørdagen og til fredagen. Det var Oddvar Berkas som vant fruktkorgen. Da har vi to gevinster som er uavhentet, så de står og venter på rette vinnerne her i Ståltun. Come on.
Vai opa. Kom her! Vi er folk mot deg! Utfordre! På stål, det var nummer 22, Jesper Holta. Han gikk ut, og inn kom Alexander Hinne, nummer 42. Pizza fra pizzabakken er vunnet av Rine Knudsen, og da mangler det bare blomsten. Det var blå lapp. Peder 42 står og venter her i Ståltun. Bytte på brott, ut nummer 4, Daniel Hadland, inn nummer 19, Mikael Klungtveit. Let's go!
ble vi av med siste gevinsten òg. Det var Svein Arvid Larsen. Han stakk av med blomsten. Takk til alle som var med og tok lodd. Skuespiller kårer juryen nummer to, Vidar Harstad. Applaus til Vidar. Skal få band.